Et kjærestepar går tur I snøværet. Her har vi en mann, og her har vi en kvinne. Og de går arm I arm. Her ser vi armen til kvinnen. Og så her gjennom det hullet som blir laget mellom armen og kroppen. Her ser vi armen til mannen. Det ser ut som om han har hendene I lomma. Så her har vi armen, og hånda på slutten av, på enden av armen. Her har vi buksa, og så det en lomme på siden av buksa. Og hånda I lomma. Men I hvert fall, disse to folkene da, mannen og kvinnen, de går tur arm I arm. Kvinnen holder en paraply, en svart paraply. Og det for at snøen ikke skal dette direkte på dem. Og så de godt kledd. De har på seg strikkeluer, begge to. Mannen har en blå strikkelue, og kvinnen har en rød strikkelue. Og den røde strikkeluen den har en liten dusk på toppen. Og så har de på seg skjerf, et rødt skjerf her, og et blått skjerf rundt nakken på mannen. Og så har de på jakke. Han, mannen han har en blå jakke, blå vinterjakke. Og kvinnen har en lang rød kåpe. Og så har de på seg støvletter begge to, eller støvler. Mannen har støvler, svarte vinterstøvler, og kvinnen har røde vinterstøvletter. Så de godt kledd der de går tur arm I arm I snøværet. Og så går de på en vei. Vi ser at det har snødd på veien, og så ser vi fotsporene der de har gått. Og det to rekker med fotspor der de går på siden av hverandre. Og så har de akkurat gått forbi en bil som har stått her I snøen en stund. Vi ser at det snø på taket, og snø langs vinduskantene her, og så snø på bilhåndtakene, dørhåndtakene. Og så ser vi at det snø på felgene. Så den bilen her, den har stått her en stund mens det har snødd. Og så det trær langs gata. Det står masse trær, og de også dekt av snø. Det alle grenene har masse snø på seg. Så det det. Et kjærestepar går tur arm I arm med en paraply som tar unna, holder snøen unna. Og de har akkurat gått forbi en liten rød bil som står parkert ved siden av veien.